어, 세게 나. Chicas, por rato de piedra y si fuera poca cosa, creo que no puedo. Yo estaba haciendo el trabajo de mi vida, le he dicho que no podía hacer nada para mí. A ver, vente.
¡Tope, a tope! Siden vi har vært sikker på det. Arriba! Vamos arriba!
Ahí. Pero me va a un. Ahora sí. Yo como un mate. Laget vårt, vi har vårt lag i dag. Vi har ikke fått inn en dag laget som vi har blitt motstanderen, men det var lite. I første løpet av denne, Ylva igjennom! Du sitter rett på keeper! Renate! Skuddet! Åh, stolte og inn på keeper! Noen vanvittige muligheter her på Ibiza. Utrolige sjanser. Ylva først alene mot keeper, og så Renate med et skudd i stolpen som treffer keeper etterpå. Keeper får kontroll. Det er spilt da 5 minutter eller noe sånt. Kunne fort lede seg. Ylva burde satt den scoringen der. Vi har sett 0-0 altså etter 5 minutter. Kommer Renate med ballen. Gjennom mot Vero. Det er litt lang kanskje. Nei, Vero rekker da. På corner. Ta med den corner her før vi tar lagoppstillingen. Renate tar corneren. Det er rask. Renate slår inn. Går høyt, langt. Siril! Tverlegger! Siril hedder den ballen rett i tverlegger og ut. Tre vanvittig store muligheter her første minuttene. Da kan vi kanskje roe ned litt og ta laget. Vi starter med Maria i mål. Så har vi en forsvarstre med fra høyre. Emma tidligere i midten og Krisha. Så har vi på midtbanen har vi en firer. Sentralt har vi Renate og Ylva. Høyre siden har vi Raquel og venstre siden Carmen. På topp så har vi da en venstrekant med Nati. Høyrekant Vero. Og på topp så har vi da Johanne som en slags hengende spiss som møtene er fremme. Jesus går vel ut igjen. Vi pleier å spille 4-3-2. Nei, 4-2-3-1. Så det kom ut som var sånn det stilte opp før kampstart også. Vi tar, nå har vi fått et frispark på midt mellom 16 meter og cornerflagget. Stopp hold. Se, vi kan ha det. Skal ta det. Litt snill å score på døba mot Jesus. Corner. Renate Husen setter den i lengste kryss, og det er 1-0 til Mallorca toppfotball her på Ibiza. Det er Renate sin 10. scoring denne sesongen. Det betyr at hun slo fjorårets målkonto, som var 9 scoringer, skåret Renate forrige sesong. Det skårer altså 10 på et vanvittig vakkert vis. Kun minutter ut i kampen. Og Ibiza med ballen. Eller Jesus. Slår bakrom mot høyre kanten. Krisha jager. Den ballen går ut i utspark fra mål. Altså her på Ibiza, Renate Husi med scoringen.
Mati for assisten, da hun som fikk frisparket. Ja, Mati oppe I 48 målpoeng denne sesongen. Her måldronninga, nei, poengdronninga. Hun har ikke tatt på forløpig. Johanne følger nærmest. To poeng bak før kampen, men tre poeng bak nå da. Hvis jeg ikke var involvert forkant, teller jo både skåringer. Første assist, andre assist og tredje assist her på hvis man gjør det på fotball. Fordi at ofte disse I forkant som skaper rom og skaper muligheten I utgangspunktet. Her da. Så kommer det her. Tiril får den unna. Det var litt heldig der Tiril som ikke får frisparken mot høy fall. Og Johanne kommer I bakgrunnen. Keeper godt ute. Bommer på den ballen. Nati kan score. Det åpent mål. Og så stolt og ut. Oi, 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 oi. Der må du score, Nati. Åpent mål. Setter da ballen I stolpen og ut, og ballen setter ut igjen, og da setter han mål. Uten at det hjelper, for ballen har vært ute, og det utspill fra mål. Fryktelig nære 2-0 der, men står fortsatt 1-0 her på Ibiza. Kommer den rundt på venstrekanten. Den har Emma kontroll på. Ser på oppdatert. Her da. Jesus. Renate får kontroll på ballen. Sender den opp mot Vero. Ta med seg Raquel, slår den mot Nati, bommer på ballen der. Johanne jager, forsvaret roter litt der, misforståelse mellom keeper og forsvar. Carmen, ja, ballen holder sitt spill, men vi får et frispark, ja. Det var ganske lik posisjon som Nati satt ballen I mål sist. Da. God posisjon for å kunne sette den på mål. Kommer, bommer litt, og Tiril er akkurat millisekunder for sen. Hvorfor radiosendingen fungerer den her, skal vi se om det noen som inne her. Litt usikker på om den fungerer, men skal gjøre det. Litt ned nå etter en voldsom start. Vi har altså 30 høyre stolpe, tverrlegger og venstre stolpe. Bare på de første 10 minuttene. Det jo ganske utrolig. I tillegg så har vi da vært alene med keeper, og vi har satt ballen I mål. Det halv dominans, men Jesus farlig på kontringene sine. Plass da, Jesus. Du kan hverken gå opp eller ned på tabellen. Her det fett. Det
Ja. Redo. Hvordan oppover? Nølende forsvarsspill som gjør at Johanne får spilt til Vero. Nei, det blir litt for deres passning. Forsvaret overtar. Vero jager. Der kommer bruddet. Nei, får den videre. Og Tiril overtar. Ut mot Nati. Nati med ballen. Mot Johanne. Prøver å flikke den videre, men lykkes ikke helt. Den har Emma kontroll på. Får den opp igjen. Et innkast til Jesus høyt opp i banen her. Han låser av høyt nå. Jeg har fått beskjed om å låse av absolutt alt i dag. Det lykkes vi med. Renate overtar. Litt dårlig treff der, men får den opp. Får den ut igjen. Renate videre igjen. Misforståelse i forsvaret til Jesus. Nok en gang. Carmen. Til Nati. Nå kan du... Ja, tilbake til Renate. Legger over til Emma. Tar seg oppover banen. Får et dårlig touch. Og nesten at Paula bryter. Men får den videre til Carmen. Nati. Prøver å treffe Ylva der, men ikke litt grann for lav. Og Jesus tar over. Og tratt fort fremover med dem. Og Ylva vinner igjen ballen. Risha slår den lange. Nati flikker videre. Stusser videre, men ut til innkast. Ikke snart å se av igjen her oppe da. Guita, guita! Arriva en slår den smart passning. Emma eller så var tidlig som fikk stoppa den. Kommer ny fremover. Johanne jager. Ylva. Og går inn til keeper. Perla Thur som spiller på sentral på midtbanen her hos Jesus. Hun er jo da pressverspiller sammen med folk rettslaget til Vero. Og våre to nysigneringer, Margarida og Katalina. To venninne av Vero det, altså. Jesus et frispark på midtbanen her. Nærmer seg 20 spilte minutter. Går frisparket helt ut til keeper. Utspill fra mål, altså. For Maria. Tidligere klassverkskeeper, da. Spilt ute for oss første del av sesongen og står nå i mål de siste kampene. Slå med 11 mål, Maria, så god både ute og i mål. Det skal være vårt innkast. Ylva header i motspillet og på innkastet. Johanne stusser. Få frispark. Nate med frisparket da. Det er et frispark som slås inn i feltet. Ja, så blir det dømt offside på Johanne der. Så altså 1-0 etter 20 minutter der. Kunne fort ha stått både 2 og 3-0. Men de vant ikke sjansen de har hatt.
Jesus må ha to mål for at vi skal miste dette opprykket. Kommer frisparket til Jesus. Bommer en late der, og litt misforståelse gjør at det blir en corner. Prøver å spille gjennom Vero, men er sekundene for sent inn mot keeper som er ute og plukker der. Jeg får skjønne at radiosendingen fungerer. Det er et godt tegn. Men det så ikke sånn ut. Det var tross alt 2 meter mellom der. Kanskje det var en i forkant som jeg ikke så. Maria med i spark da. Og Renaten dytter i ryggen. Det er solklart frisparket. Dømmer i hvert fall likt begge veier her foreløpig. Foreløpig ikke så mye å utsette på dommeren. Renaten med frispark kom langt mot Vero. Det blir utspill fra mål. Kommer seg ikke forbi der. Ja, nesten at Johanne finner Vero. Det er et dårlig utspark som ender oss Vero. En kombinasjon funker ikke. Og skudd fra Ylva. Reddes og går ut til corner. Ikke det beste skuddet, men heller ikke den beste redningen. Bør vi vel egentlig holde den. Kommer corner da, utover skudd fra Renate. Og for, ja, det blir dømt 5 meter. Da er det greit. Kommer 5 meteren. Den bommer der. Får den videre til Johanne på andre. Spiller igjennom mot Nati. Kommer seg rundt. Nati med innlegget. Og corner. Nati startet frisk på venstre kanten her. Får litt utfordring med bekken, men kom forbi et par ganger. Innokult fra Nati nå da. Helt ut. Nati med et skuddforsøk går godt utenfor. Og så kommer det en timeout
eller en vannpause da. Vi har spilt første omgang. Vi leder altså 1-0 her på Ibiza. Vi trenger ett poeng for å rykke opp. Miste fingrene. Vi vet ikke noe å ta noen skåringer for å snite oss nå. Det er godt og varmt her i dag. Det er helt skitlig, men ingen skitlig i nærheten av sola. Da er vi i gang igjen. Øyeblikk. Det var en 5 meter til Jesus når vi gikk til vannpausen. Da vinner vi. Både første andre ball, men vinner vi litt på oppspillet. Men vi jobber ikke bra presspillet. Men de får noe utover lag. Må tidligere utover. Ja, bra forsvarsspill av tidligere og bra Maria som kommer ut der. Blir det fint opp. Silva prøver seg i bakrom, men bommer litt. Nati. Tilbake til Renate. Spiller mot Ylva i bakrom. Det vel en offside. Ja, helt riktig dømt der. Da er det meter også, eller er det Johanne? Bra initiativ. Også dårlig passning. Vero på ballen, men så er Paula bra til stede og får rydder opp for Jesus. Hadde Vero møtt dem som helst andre det forsøket, så tror jeg de hadde vært av denne keeper. Møter da en av de raskeste spillerne på Jesus. Og fin ball fra Nati bakrom mot Ylva, men Jesus får slått til innkast. Innkast fra Ylva, stusses videre av Johanne, og ender til slutt i et nytt innkast. Tar det raskt mot Johanne. Dømmeren for en hens. Godt vær at det var. Ikke noe protester i hvert fall. Jeg ønsker litt av min posisjon å se den. Det kom faktisk en sky foran sola. Får vi en litt mildere temperatur. I hvert fall en liten stund. Og den holder den. Nei. Så ut som den var inne. Men vi tar det gjerne det innkastet. Nati. Nytt innkast. Til Hanne mister den. Får Jesus innkastet. Tar den rast. Får vi innkastet tilbake igjen. Får vi slått den litt høyere opp. Johanne mot Vero. Vinner hodedelen, men lite utenfor. Slår altså keeperen da. Keeperen kan bruke hendene riktig nok. Men Vero vinner den duellen på hodet.
ikke akkurat den største, høyeste spilleren heller, så ikke patent keeperspill. Men nå slipper hun av med skreken da. Ser 30 minutter nå da. Fortsatt bare 1-0. Og så bommer Jesus på den bakgrunnspassningen, for der var det mye rom. Riktig tenkt, men ikke bra nok utført. Og Nati på en sin slå mot Vero. Raquel mister på motsatt. Jesus kan kontre. Velger ikke riktig løsning der, Jesus, heldigvis. Og da kan vi overta. Raquel med innkastet. Vero flikker videre mot Johanne. Og går, mot, går til utspill fra mål. Det sola kommer tilbake. Blåser brukbart her. Det vel en 7-8 sekundmeter vind. Vind fra vest, blir det vel, sånn cirka. Vest-nordvest. Nydelig flikka videre av Johanne. Det blir corner. Ny corner, altså. Ytterhørskudd denne gangen nå. At det er å få tak i ballen. Skal ta alt. Hvor så mye for å skrite på motstand her. Og der snuser vi for en store til å starte der. En Jesus-spiller som redder ballen på streken med hånda. Går det litt innkast til oss. Nære på for Ylva der som står på bakre. Sparker ballen rett i hånda på en Jesus-spiller. Men dommerne har stille å gå videre. Johanne. Nytt innkast da. Nati. Og sender en spiller. Følser du av. Skål! Vi setter den i lengste hjørnet, skur den fint der, og det 2-0 her på Ibiza. Nydelig finte der i forkant, som Nati sender jo en Jesus-spiller langt, langt, langt ut i Pølserua. Lenge siden jeg har sett en sko og fikk utført finte. Og med venstrebeinene så setter hun da ballen utoverskudd i lengste sidenett. På innsida altså. Og 2-0 her nå da. Til Jesus. 3 mål må de ha for at opprykket skal ryke. Kommer vi igjen. Nati mot Vero. Vero rekker den først. Det ikke offside, dommer. Det så langt unna offside. Det Leino keeper der, Vero. Og blir avblåst for offside. Feilaktig. Startet, altså. Løp forbi en spiller etter passningen. Vi har sett 2-0. Vi i gang her. Ylva stusser mot Vero. Denne gang kommer alene mot keeper. Skyter rett på. Raquel med returen. Rett på den også. Åh, det så nære 3-0. Men vi fortsetter å skyte rett på keeper. Vi ser hvordan keeperen kan redde. Litt til siden så går den inn. Det flere anledninger her også der. Ylva mot Vero igjen. Rekker Vero, ja.
Bekken vinner duellen der. Får Jesus innkastet. Nati da, som med sin 15. scoring for sesongen der. 14 år altså. Skåret nest mest for oss I år. Vil være med ball oppover. Klarer det til første gang. Men vi står bra opp igjen. Raquel vinner ballen. Så får en skade der. 35 minutter ut I kampen også. 10 minutter igjen til pause. 2-0 ledelse. Ser meget bra ut foreløpig. Burde ha skåret mange flere mål. Totalt dominans denne kampen her. Jesus farlig på trekken sine. Den har muligheter, men den har vært farlig fremme på par en del som ligger utenfor at vi en stor lik av det. Får vann opp. Den rekker Trisha. Slå mot Nati. Dukker, så Ylva får ballen. Slå inn på bakre. Goal! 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 Veronica Garcia Davia setter inn kampens tredje mål og 3-0 her. Nydelig forarbeid der. Av Johan. Nei, Ylva samtår. Det Nati som dukker. Som gjør, jeg vet ikke om hun stusser videre eller om hun bare dukker unna, men Ylva får ballen på hjørnet der. Legger den inn foran mål, og Vero setter skli. Løper inn da 3-0-skåringen. Hennes 14. skåring for sesongen. Det bra til å være utgangspunktet høyre vekk. Jeg har blitt flyttet litt opp offensivt mot slutten av sesongen. Og for å ha en ekstra rask spiller der oppe, og har lykkes godt med det trekket. Nå har vi ikke på. Johanne med ballen. Raquel misser der. Oppdatert den her også. Der. 3-0 altså. Det at Jesus nå må ha 4 mål for å klare å ødelegge for oss. Det den første omgangen her. Spill snart 40. Så kan jeg ikke se at det skal være noe mulig for det. Men selvfølgelig. Kommer Nati. Det en soleklar henstående. Oi, oi, oi. Jeg har ikke sett en så klar hens på flere siden Suarez I VM for Uruguay. Så dømmer han til frispark til Jesus. Greit det. Vet det på forhånd på Ibiza, så kommer du fra Mallorca da, så får du aldri noe gratis av dommeren. Ja, flere lag opplevd før oss. Det var også I fjor. Da fikk vi 2 røde kort. Mortlig kort sånn, men vi vant kampen 3-1 I fjor. Første bortekampen vi hadde I vår første sesong. Hjemmeoppgjør I fjor vant vi vel, jeg lurer på om det var 7-0, mens jeg husker ikke helt nøyaktig. Men gjennomkampen denne sesongen vant vi 6-1. Jesus tok ledelse 1-0, men vi kom sterkt tilbake og fikk 6 skåringer.
leder også 3-0 her på bortebane. Med cirka 5 minutter igjen å spille av første gangen. Vero flikker videre til Ylva. Ylva kommer seg på siden her. Her skal være frispark, men får corner. Det nesten litt det samme der. Den ganske skropp uansett. Får i hvert fall beholde ballen. Fin corner. Sitter på Johanne på første der. Johanne vinner ballen, men skyter ballen over mål. Fortsatt 3-0 altså. Utspilt fra Jesus da. Den vinner Nati første gang. Og Renate følger opp. Får den videre mot Ylva. Det skal ikke være offside, nei. Slår den inn. Ja, litt for høy for Vero der. Går over til innkast på motsatt side til Jesus. Kommer seg opp på den spissen og blir skikkelig alene og det var faktisk frispark. Her er med den lange. Johannes Hedder. Vero tar med seg Nati. Ikke helt kontroll på den ballen Jesus tar over. Men Ylva vinner igjen. Drar seg ut på venstre. Det er ingen som går i bakgrunnen bak Bekk der. Men Johannes. Og nesten at Renate finner Johanne på vei gjennom der. Mye jakt i tid, men Fisja. Emma. Nati. Ikke, kanskje ikke helt fornøyd med det nedtaket. Mister ballen. Kommer Jesus. Nei. Emma godt ned og rydder opp. Vero rekker akkurat ikke den ballen. Ylva, skuddet! Og over mål. Renate vinner første ball, men ikke andre ball. Nå det Jesus som vinner. På høyre kant. Fisja står oppi. Inn i midten. Spiller en fin kombinasjon. Kommer rundt på høyre. Innlegget plukker Maria Lett. Gode tendenser i Jesus-angrepet, men sluttproduktet ikke helt der oppe. Vi har foreløpig hatt full kontroll bakover. Sånn sett. Og bra utspark som ender hos Ylva. Kommer seg forbi. Men ballen triller inn til keeper. Da har det pause hvert øyeblikk. Det har spilt 45. Et minutt igjen eller sånt. Vi må legge til for vannpausen. Tenker jeg. Nati. Ta med seg Trisha.
slår den lange opp mot Ylva. Mot Nati. Kommer igjennom. Blir skudd. Og keeper holder på å glippe den ballen, men det ender opp med redning. Og vi går til pause på 3-0-ledelse. Da er vi tilbake om et kvarters tid for andre omgang.